Hei, og velkommen til fjerde episode av Månedens mening. Med meg som vanlig, Oddbjørn. Hei, hei. I Grønn jobb- og bedriftshelsetjeneste. Forrige episode så snakket jeg litt om en sak der Dagsavisen hadde skrevet at en av tre bedrifter mangler verneombud og arbeidsmiljøutvalg. Og fra denne episoden så tenkte jeg å hoppe litt videre på det i dag med å snakke mer om arbeidsmiljøutvalg. Fra saken så kan jeg bare hoppe inn der med å si at alle bedrifter med 50 arbeidstagere eller mer har plikt til å ha AMU da, som man gjerne forkorter arbeidsmiljøutvalg til. Men det var ikke tilfelle i 32% av 1031 tilsyn da, som de hadde gjennomført i arbeidstilsynet fra 2014 til 2018. Da. Ja, hva er månedens mening ut fra det her, Oddbjørn? Min mening er jo at et arbeidsmiljøutvalg, det er kanskje det mektigste organet i virksomheten i forhold til arbeid eller systematisk arbeid med helse, miljø og sikkerhet. Jeg liker jo å begynne litt grunnleggende, sånn som hva et arbeidsmiljøutvalg er da. Arbeidsmiljøutvalget skal jo overvåke og tilse igjen at arbeidsmiljøutforming og arbeidsmiljøet da, er godt på arbeidsplassen. Det er styrt litt av arbeidsmiljølovens paragraf 7, hvor det er beskrevet hvilke konkrete punkter et arbeidsmiljøutvalg skal behandle. Som omorganiseringer, flytting i forhold til omlokalisering, nye bygg. Så det går på en måte på store overordnede ting som det. Ja. Går på avviksbehandling, går på vernetjenesten og oppfølging av den. Kall et lite kontrollorgan da, in-house, på hvordan HMS-arbeidet faktisk fungerer. Du sier jo litt om hvem som sitter i AMU. Ja. Kan du gjenta det? Arbeidsmiljøutvalg har jo, her har vi litt formkrav fra arbeidsmiljøloven. Det skal minimum være da to av ledelsens representanter. Hvordan kommer de inn i det utvalget da? Det er utnevnt av leder. Okay. Ja. Og så har man arbeidstakernes representanter. Ja. Dersom det er et hovedverneombud, så skal den sitte der. Okay. Og øvrige skal velges inn da. Og det er hemmelige valg. Da kan alle velge, bortsett fra virksomhetsleder. Ja, er det alle i hele bedriften? Ja. Ja, ok. Bedriftshelsetjeneste også? Ja, dersom virksomheten er tilknyttet av bedriftshelsetjeneste, så skal bedriftshelsetjenesten også delta i arbeidsmiljøutvalget, men som en objektiv tredjepart, uten stemmerett. Har du sittet i AMU, Oddbjørn? Jeg er representert i flere arbeidsmiljøutvalget. Du sier jo litt at du mener det er et mektig organ. Ja. Hva mener du med den påstanden da? Nei, med det så mener jeg jo at man har besluttende myndigheter. Så det betyr i praksis at har man en arbeidsmiljøutfordring, så kan man her beslutte om det skal gjennomføres eller ikke. Ok. Det unike med et arbeidsmiljøutvalg er jo at man har synspunkter fra både ledelsens side, fra ansattes side. Mm. Ja, i hvert fall der hvor man er tilknyttet av bedriftshelsetjeneste, så har man jo også i utgangspunktet profesjonell faglig støtte da, fra utsiden i forhold til hvilke tiltak er det som kan, eller bør, eller må iverksettes i en arbeidsmiljøutfordring. Man skal behandle alle avvik, uønska hendelser i arbeidsmiljøutvalget. Og det betyr jo også at det er den beste arenaen da, for forbedringer. Man er ikke lovpålagt å ha x antall møter i året, men normen da, er at man har ett i kvartalet, så at man har fire møter i året. Det sørger jo for at man har en kontinuitet i oppfølgingen. Jeg tenker sånn, når du sier litt at det er et mektig organ, da, så tenker jeg det hadde vært spennende hvis du kunne kommet med et eksempel da, på en situasjon der på en måte man har en sak i AMU, og man bruker den makten eller kraften som ligger i arbeidsmiljøutvalget. La oss si 25 stykken som sitter og jobber i et kontorlandskap. Og så har man byttet litt på, flyttet litt på vegger, flyttet litt på pulter og så videre for å få plass til 25 stykk. Og så ser man at fordeling av takarmaturer eller belysning da,
den faller ikke helt i tråd med sånn som tegningen opprinnelig var på bygget eller på lokalet. Kommer det opp i arbeidsmiljøutvalget at det er klager på belysning, og da vil arbeidsmiljøutvalget kunne gå inn og se at nei, da ønsker vi at det gjennomføres en måling på lysforhold på hver kontorplass. Og ser man at man da ikke oppfyller kallet kravet da, fra lyskultur til 500 lux i arbeidsfeltet, så vil arbeidsmiljøutvalget kunne gå inn og si at da må vi enten endre på takarmaturene, få nytt belysning sånn, eller alle kontorplasser få plassbelysning. Veldig bra eksempel. Ja. Jeg likte det veldig godt. Er det, jeg holder på å si, sånn at man, arbeidsmiljøutvalget tenker at det hadde vært veldig flott med kontorstoler som hadde ryggmassasje, så er det ikke sånn at man kan gå inn og kreve det, for man er jo selvfølgelig begrenset da, av arbeidsmiljøloven og arbeidsmiljøforskriftene. Utenfor det, velferdstiltak, eller så er det ikke sånn at nei, vi skal ha hytte på Hafjell, fordi at det ble besluttet i arbeidsmiljøutvalget. Det hadde vært kult med hytte på Hafjell. Uavhengig av alt, så hadde det vært kult med hytte på Hafjell, ja. Men det er ikke noe et arbeidsmiljøutvalg har myndighet til å beslutte. Arbeidsmiljøutvalg skal ikke være en formalitet. Det skal være et fornuftig organ. Mm. En av de viktigste tingene de gjør er å planlegge HMS-arbeidet, det systematiske HMS-arbeidet, vernerunder, oppfølging av ansatte, krav til opplæring, trening, bruk av verneutstyr, helsekontroller, behandling av avvik. Mm. Alle de her tingene bør på en måte behandles i arbeidsmiljøutvalget. Jeg anbefaler å ha kvartalsvise møter for å følge opp. Det er i virksomheter med over 50 ansatte. Det er ikke unaturlig at det er mange arbeidsmiljøutfordringer. Greier man da å hele tiden jobbe med det her i et kallet prosesshjul, så er det en kjempefin arena, som jeg sier, et mektig organ. Mm. For at det har den myndigheten å si at ja, det her skal vi gjøre. Ja. Det var Månens mening for denne gang. Følg med neste måned. Og husk, hvis du liker Månens mening, så må du like og abonnere på YouTube-kanalen vår. Så kan du også gå på gronjobb.no. Der har vi en fagblogg om HMS og ledelse, som gir deg gode tips og triks innen HMS. Skyter også inn. Ja. Hvis dere har spørsmål eller temaer som dere er usikre på eller ønsker at vi skal diskutere litt, ja, ta opp i Månens mening, rett og slett. Så send gjerne inn også i et kommentarfelt. Yes.